Så det lille essayet om fluer i naturen fra 1877 kan derfor minne oss om noe viktig. I spesialsamlingen finnes det mange spektakulære ting. Man har førsteutgaver og brev fra forfattere som Ibsen og Bjørnson og mange andre, for eksempel. Og for en litteraturforsker som meg, som er opptatt av 1800-tallet, er dette selvsagt gull verdt. Men hvis jeg måtte velge én ting, så ville jeg likevel valgt noe helt annet. Nemlig det populærvitenskapelige tidsskriftet Naturen, som vi finner her, som utkom første gang i januar 1877. De utgis fortsatt i dag, og er Norges eldste populærvitenskapelige tidsskrift. Formålet var som følger. Dette tidsskrift vil søke i en lettfattelig og tiltalende form at utbrede kjennskap til resultatene av naturforskningen utenfor den krets som mer spesielt beskjeftiger seg med denne vitenskap. I det aller første nummeret så finner vi en artikkel med en ganske nøktern titelen «Litt om de fluer som plager våre husdyr». Den er skrevet av zoologen Hans Jakob Sparre Schneider. Og grunnen til at denne teksten er så interessant i mine øyne, er ikke først og fremst fluene. Grunnen er at den kan hjelpe oss til å svare på et mer grunnleggende spørsmål, nemlig, hva er egentlig en parasitt? Og i dag vil nok de fleste tenke på at parasitter det er noe sånn som lus og innvollsormer, altså små, ekle organismer, som lever av en vert. Og når vi bruker ordet om mennesker, sånn som ofte skjer, så er det i overført betydning. Altså man tenker at individer eller grupper snylter på andre på en måte som kan minne om fremgangsmåten til naturens parasitter. Det interessante her det er at det faktisk er stikk motsatt. Opprinnelig var det mennesket som var parasitten. I innledningen av artikkelen skriver nemlig Schneider som følger. Man har kallet dem snyltere, parasitter. De siste ord, som direkte oversatt betyder medspisere, betegner det de gamle grekere og romere, den slags tobenete, som vi i dagligtale kaller snyltegjester. Siden er benevnelsen i naturhistorien overført på alle vesener, så vel planter som dyr, der tilbringer i alle fall en stor del av sitt liv på denne besynderlige måten. Så nærmere bestemt stammer ordet parasitt fra det greske parasitos, som betyr ved siden av maten eller ved siden av kornet. Og som Schneider indikerer, så var den menneskelige medspiseren, altså den som gjorde en karriere ut av å leve på andres mat og gjestfrihet, en velkjent figur i antikken. Spesielt kjenner vi den typen parasitter fra komedien, både fra den greske og den romerske komedien, for eksempel hos Terence og Plautus, men også her hjemme, blant annet fra Ludvig Holbergs satiriske parasittkomedie Jakob von Tybo, som utkom i 1723. Og først langt senere at begrepet ble overført til biologien. Så det Schneider viser oss i 1877, at denne overføringen fortsatt var synlig. Altså naturviterne visste at de lånte et begrep som opprinnelig handlet om menneskelig samhandling for å beskrive relasjoner i naturen. Men i dag har vi langt på vei glemt dette. Vi tar for gitt at det er dyrene som er de egentlige parasittene, og at menneskene bare er de overført eller metaforisk betydning. Historisk er det altså motsatt. Så det lille essayet om fluer i naturen fra 1877 kan derfor minne oss om noe viktig. Grensene mellom natur og kultur er ikke så stabile som vi ofte tror. Og samtidig som ordene vi bruker bærer med seg historier vi ikke alltid er klar over.